Da jeg begynte på skolen, var vi 9 i klassen. Og når vi gikk ut, var vi 5. Fraflytting og lite arbeidsplasser var bakgrunnen for det. Sånn kan vi ikke ha det. Og det var da jeg bestemte meg for at det var jeg som skulle skape arbeidsplassene. Siden da har jeg tatt utdanning på videregående, fagbrev og bachelor innenfor kystens framtidsnæring, nemlig havbruk. 2/3 av jordkloden er dekket av hav. Likevel kommer kun 2% av maten fra havet. Med øket befolkningsvekst og krav til sunnere mat skjer det ingen god grunn for å lett være å fortsette å dyrke den blå åkeren. Havbruksnæringens største utfordring er lakselus. Det er en parasitt som spiser slim av laksen og koster næringen opp til 5 milliarder hvert år. I det siste har det kommet en ny smart løsning. En rensefisk som spiser lusa av laksen når den svømmer forbi. Og det er der vi, Norse Aqua, satser for fullt for å utvikle og levere alt du trenger for å lykkes med rensefisken. Det var ville tilstander ved oppstart. Vi var 4 stykker da vi begynte, og på kort tid så var vi over 20 stykker. Alle skulle ha gardintare fra Norse Aqua. Så i dag har vi kunder halvparten av oppdretterne i Norge. Vi leverer til Shetland, Skottland og Færøyene. Og tenk det, med bare tøg, plastikk og noen strips, så har vi et produkt som oppdrettere fra hele Norden ønsker å ha. Gardintaren er vårt første produkt som er heimen til rensefisken. Her bor den, hviler seg og spiser lakselus. Rognkjeksautomaten er vårt største suksess. Og vi er veldig stolte over at vi har utviklet og levert over 600 automater. Det gjør automaten til den som er mest brukt, der 70% av alle oppdretterne bruker automat fra Norse Aqua. Til å begynne med så har vi det så travelt at vi måtte outsource produksjon, der vi produserte bare gardintare for fulle mugger. Men nå har vi tatt produksjonen hjem, og vi driver utdannet folk for å bygge kompetanse innenfor plastproduksjon. Automaten vår sørger for et rognkjekse til hver tid er fresk og fin og klar til å et lakselus. Vi jobber knallhardt for å befeste vår posisjon som verdens fremste leverandør innen rensefiskutstyr. Med tett kontakt og samarbeid med kundene våre og en nådeløs innovasjonstakt, der vi på formiddagen laget prototypen og ettermiddagen er ute og testet de lange oppdretterne her, så har jeg klokketro på at den forretningsideen og modellen vil fortsette å lykkes i fremtiden. Bindalen er verdens fineste plass. Og vokser du opp her, gjør det noe med deg. Stoltheten er stor. Det er her jeg skal bo. Det er her en gang mine unger skal vokse opp. Og det er her vi skal arbeide. Og når du legger midt i smørøyet, som Bindalen gjør, skjer jeg veldig lyst på fremtiden.